nattklubb og har bodd mange år I USA. Og der har han en fanklubb på 15.000 medlemmer og bare jenter, men det kanskje ikke så rart. Helt hvit smoking, grå, rundhæret skjorte. Kom du bare opp I morgen, kist jeg så fra I morgen, som deg en dag. Tober med Morgen. Belgia neste land. Artisten heter Claude Lombard.